Vi skal gå gjennom eksamen fra i fjor, hovedeksamen fra i fjor. Og vi skal si da hva vi forventer og hva vi ikke forventer av dere. Legg merke til at hjelpemidlene vi har kalkis. Og dere kan få lov å ha akkurat det dere vil inn på kalkisen, for det vil ikke hjelpe dere så veldig mye om dere har det ene eller det andre. Dere har også lov å ha med formelsamlinger, og det er bare de to tingene dere har lov å ha med. Husk også på at det er kun originalformelsamlinger med gul fremside. Stemmer ikke det at den er gul? Som er lov å ha med, som er kjøpt på Odin bok og papir. Og grunnen til det er da at hvis ikke, så hvis dere printer ut selv, så er det enklere å legge inn ekstra ark og sånne ting. Og da må vi begynne, så eksamensvaktene begynne å sjekke formelsamlingene, og da bare roter vi vekk mye tid på det. Og dere trenger tida deres. Så rett og slett for å hjelpe dere til å ha en effektiv 4 timer som mulig, så gjør vi på den måten. Ja, og så står det her hvor mange sider det er, pluss vedlegg, og så står det målform, ja. Her er noen generelle råd, og de tror jeg er viktige. Prøv å skrive rett inn. Noen prøver å kladde først, og så føre inn. Hvis dere synes det er best, og dere føler at det er mest riktig for dere, så kan dere gjøre det. Men jeg tror at det er best å prøve å føre rett inn, og hvis det ikke går bra, så bare kaster du arket og begynner på nytt igjen. Men dere bestemmer dette der, og dere gjør det dere føler er best for dere. Men det kan være lurt å bare skrive rett inn, og ikke bruke for mye tid på kladding. Så kladdere skal ikke leveres inn, da. Det er bare selvfølgelig originalene som skal føres inn, og det er lov å kladde selvfølgelig på siden, sånn som vi bruker å gjøre her. Jeg bruker å kladde litt på siden her, og det kan dere også gjøre på et ark. Og det bare kastes etterpå hvis dere vil. Ja, i fjor da, jeg vet ikke hva det blir i år, men i fjor så var det totalt 4 oppgaver. Det betyr at i gjennomsnitt så har du 1 time per oppgave. Men jeg har uthevet gjennomsnitt fordi at noen oppgaver er lengre enn andre. Så om du bruker 1,5 time på en oppgave, og så kanskje du bruker 1,5 time på neste. Så jeg vet ikke hvor mange oppgaver det blir i år, faktisk. Ok. Skal vi da gyve løs på oppgave 1? Da gjør vi det, oppgave 1. Det er sånn kostnad, inntekt og fortjeneste. Og det her kan gjerne bli en dialog, det er lov å spørre spørsmål så mye som bare det. Og nå skal vi bare løse ting i prinsipp her, og se hvordan jeg ville gjort det om dette har vært en eksamenssituasjon. Møre Tank AS er en produsent av varmtvannsberedere. De produserer både små og store beredere. De ansatte har funnet ut, uansett hva slags type varmtvannsberedere det dreier seg om, at den totale kostnaden forbundet med produksjon og salg av varmtvannsberedere med god tilnærmelse kan modelleres som en kvadratisk funksjon. Eksamen. Mat. 100. 2012. Oppgave 1. Kostnad. K av x er lik ax i andre pluss bx pluss c. Der x er da antall bredere. Og som er solgt per år. Og det er A, B og C konstanter. Jeg tror ikke jeg vil ha skrevet opp i så veldig mye mer enn det her. Kanskje jeg kan skrive opp hva A og B er. At A er 1 krone. At B er 200 kroner. Og C er 250 kroner. Og så står det med en del benevninger her. Og det er bare for at ting skal gå opp til slutt. Det aller viktigste er at vi har rett benevning til slutt. At
X är ett antal och K är en kostnad. Den kostnaden är selvfølgelig i kronor och öre. Så det är det ska vara till slut. Och så står det vidare lite längre ner här. De ansatte har funnit ut att det är en linjär sammanhang mellan pris och efterfrågan X. Pris. Så vi ser det att både kostnaden är en funktion av X och prisen är en funktion av X. Antal bedre som du säljer per år. Så det här är endimensionala funktioner, det är bara en variabel. Vi lärde oss på slutet att det kan vara två, men här är det bara en. Och här är AX plus B, och den är linjär. Och så tror jag inte jag gidder att skriva upp, eller värderar inte helt som hansiktsmässigt, men det kan folk värdera då, och skriva upp A eller B. För de står i uppgaven att A är minus 4, och B är 3200 kronor. Så vi känner alla koefficienterna här. Då börjar uppgiften och det är sån vis att då ska vi först se på kostnaderna. Då första halvdelen av uppgiften det är som kostnader, det är överskrifter. Och den andra halvdelen av uppgiften det är som intäkter. Så vi delar lite i två och ser bara på kostnaderna först och så ser vi på intäkterna efterpå och så gör vi en konklusion och en total diskussion efterpå. Total enhetskostnad, kostnad per breder är definierat ved och så står det faktiskt också kan är definierat ved. Och vi ska visa att den är gitt ved. Så gör vi uppgave A här. Definition. Total enhetskostnad av X är 3 streck om du vill, det är inte big deal då, men ofta skriver vi också en def över här. Så den övergången här det är en definitionsövergång. Per definition så är total enhetskostnad, alltså kostnad per enhet, kostnad per varmpanelsbereder. Det är den totala kostnaden vid att producera x enheter del på antal enheter. Och då ska vi visa en formel där. Och då har jag ett spørsmål, och det här är många som lurer på, hur ska vi börja han? Är någon som kan si till mig i princip hur vi ska lösa den här och så ska vi göra de tekniska detaljerna sammen. Men hur ska vi starta han och hur ska vi göra det i princip? Vi vet i vart fall att vi ska dit. Hur kommer vi dit i princip? Ja, det blir sagt att vi ska börja med kostnadsfunktion, det tror jag också är helt rätt. Och vad ska vi göra med kostnadsfunktion? Ja. Ja, vi ska dela på x, ja. Det vill jag sagt. Vi ska starta här. För det är inte alltid så, men väldigt ofta så att jordens upprinnelse i förhåll till hur vi ska starta, det är ofta förbundet med definition. Hvis vi startar med en definition, antingen det är definition av en derivate eller definition av enhetskostnad, och så sätter vi in och regner lite. Det är nästan en universal metod, men inte helt. Då gör det som blir sagt här. Från definition av total enhetskostnad så nu har jag inte gjort något, nu har jag bara skrivit upp definition. So far so good, nu har jag inte gjort något. Så det här gäller alltid. Tek är alltid gitt vid det här. Uansett vad K är.
Men for dette spesialtilfellet, at k kostnaden en kvadratisk funksjon, så setter vi bare den inn hit. Er dere enige i at en er gjort å sette inn for k av x? Men hvordan kommer vi derifra? Og til dit da, for det er jo hit vi skal ende opp. Så vi er ikke helt i mål enda. Det ligner litt, men ikke helt. Ja. Det kansellerer, ja. Vi sagt, hva er det som kansellerer? Den C-en? X i andre kansellerer, ser du mot den X-en. Og her da? Ja, men her er ikke noe X. Ja, det var helt riktig. Og la meg gjenta det hun sa. Vi kan dele opp røkken fordi det er fellesnevner. Og det er derfor jeg kom opp med denne på side 37 i kompendiet, som dere skal få slippe å... 38 er det vel. Dere skal få slippe å finne den der, men den står i formelsamlingen. Nemlig at når brøkken i kjelleren her er den samme, for hele greia, og her har vi x da, når kjelleren er den samme for alt som står ovenfor, da kan vi bare ta den b-en på hver enkelt. Ferdig. Så siden x-en her er den samme for alt som står overfor, så kan vi ta x-en på hver enkelt av dem, og kansellere akkurat sånn som blir sagt, og vi får dette. 1, 2, 3, 4 linjer. Legg merke til en ting. Ikke skriv tek alik, tek alik, tek alik, tek alik. Legg merke til hvordan vi fører dette her. Jeg har bare en tekk, og den står rett under hverandre sånn. Det kan være lurt. Ikke skriv tekk alik, tekk alik, tekk alik. Jeg trekker ikke for det, men det blir en mer elegant måte å skrive på, og det er også en mer komprimert og kompakt måte å skrive på. Det var en viset oppgave. Oppgave B. Vis at antall bredere som må produseres per år for å minimere tekk er gitt ved. Ja, jeg får ikke helt på samme bilde. Oppgave B. En ny viset oppgave. Men jeg sa jo det her at, ja, hvis vi skal vise at, så er det nesten en universal metode, er å starte med definisjon, og så kommer vi frem til det vi skal vite. Men stemmer det her da? Vi skal finne den x-en, som er altså, x er hva for noe?
antall bedre per år, det antallet de som er lurest å produsere, dersom de skal minimere kostnaden, dersom denne skal bli minst mulig. Hvordan gjør vi det i prinsipp? Bare i prinsipp. En gang til. Sette direkte tall inn i formelen. Ok, det, men hva som tall skal vi sette inn da? Ja, men hvor får du 7000 og 500000 fra? Jo, men det her er jo, vi skal bare vise noen bokstaver her, så det er jo vise at oppgaven uten det eneste tall, og da vil jeg si akkurat her så skal vi ikke bruke tall i det hele tatt. Her er det bare bokstaver. Det stemmer. Og det også, la meg gjenta det hun sa. Hun sier at minimum av den her, når den er i sitt minimum, det, hva er det som gjør at den skiller, kostnaden her skilles ut, minimumkostnaden skilles ut fra alle andre punkt på kurva? Hva kan vi si om brattheten akkurat i det punktet der kostnaden er minimum? Den er null, ja. Og det er sånn vi må tenke her nå. For her, når det er sånne bokstavoppgaver, da er det bokstavoppgaver, og da må vi vente med tall. Så jeg vil ha ventet med tall, og jeg vil ha gjort det på den måten. Så la oss se. Sånn har jeg vel ført det her på en enkel måte. Minimum av kvx. Det betyr at brattheten er lik null, en derivert er lik null. Bratthet til kvx er null. Altså brattheten. Og det betyr at k derivert av x er lik null. Så dette er prinsippløsninga. Dette er prinsippløsninga. Og hvis dere bare skriver opp det her, så har dere kommet godt i gang. Om dere gjør mye feil her nede, gir dere en del poeng her altså. Allerede her så gir dere en del poeng. For oppgaven er, finn den x-en som minimerer kostnaden, det antallet varmtvannstanker som er lurest å produsere per år for å minimere kostnaden. Minimum av kostnaden, la oss si da, nå bare kladde litt på siden, det er sånn dere kan tenke selv da, uten å x, k av x. Skal vi se. Nei, skal vi se nå om jeg gjorde det her rett. Og det minimerer tekken vi skal gjøre, beklager. Det er tekken vi skal minimere, selvfølgelig. Det er ikke k'en vi skal minimere. Oppgaven står at vi skal minimere tekk. Det var de som var litt for rask. Det er denne vi skal minimere. Tekken vi skal minimere. Det var bra vi oppdaget. Her bruker jeg denne notasjonen for en deriverte. Jeg kunne også brukt den der andre ddx-notasjonen. Men hva er det det skal deriveres med hensyn på her? X, ja. Og her er det ikke så mange valg, da, siden det er bare en variabel, så er det ikke så mye forvirring forbundet med det her. Men det er derfor jeg var mest glad i denne ddx-notasjonen. For hvis vi hadde hatt en funksjon som hadde sett sånn ut, f av x av y, og så skal vi derivere den der. Derivere den. Hva skal vi derivere med hensyn på?
X eller Y. Det är inte enkelt att se här. Man visste i skriv d f av x y d y. Vad är det denna ska deriveras med hänsyn på? Y, ja. Och den här då? Ingen annan. Det är inte så enkelt när det bara står en prick här eller en strek där. Ska vi derivera med hänsyn på x eller y? Det är därför jag är mest glad i denna. För du kan göra då sätta en y där om du vill. Eller en y där när jag brukar ofta göra för att se att det är ett y-derivert. Man är lika bäst för den för då är det väldigt tydligt. Sån, f av og sån, f av i. Nej, det är inte samma tingen. Det är inte samma tingen. Men detta är principlösningen. Finn den x:en. Alltså till uppgave här är alltså att finn x är uppgave. Och visst tecken då ser för exempel något sånt ut. Låt oss se att den går något sånt. Så ser vi att där är brattheten lik 0 och det punkten där skiljs ut från alla andra punkt vid att brattheten är lik 0. Så en derivert lik 0. Men vi fant ju ut att den var det här. A gånger x plus b plus c gånger x i minus 1. Såg dere den? Jeg har också lyst til å rekke opp hånda og fortelle meg hva jeg gjorde når jeg satt inn for tek og skal derivere etterpå da. Men da bruker jeg bare A-oppgaver. Og satt inn der. Så den er grei vel. AX er grei. Og B-en er vel grei. Men hva gjorde jeg der da? Jeg tok opp X-en, ja. Jeg tok den fra kjelleren og opp til vanlig, men det er det lov da. Hva må jeg gjøre da for å flytte den opp? Då är det minus 1 där. Helt rätt. Och varför gör jag en sån ting då? Ja, för då är det lättare att derivera. Och nu kan vi derivera. Och visst vi x derivera, då skönjer vi att det är x då, för det är ju bara en variabel. Visst vi x derivera a ax så får vi derivera b. Det är en konstant och 0. Och visst vi derivera den där då? Plus c gange minus 1, for da skal den ned, ikke sant? Gange x oppe i d. Alle sammen, slå opp, ta fram formelsamlingen, og si med et sidetall der vi finner den regelen som vi har brukt her, derivasjonsregelen, skal vi finne den sammen. I med ett sidetal ska vi finna den samman för denna vi må vi ha. Är någon som funnit? Sida 44. Då slår vi upp alla på sida 44. Ok, og den sier at hvis vi har en funksjon av x oppe til Nilsen og deriverer den, så skal Nilsen ned på bakken med Nils minus 1.
Og det er denne regelen vi har brukt her. Kjøper dere den? Har dere funnet det der av egen kraft på eksamen? På side 44? Hva gjør vi nå? Ja, vi har faktisk tatt kanskje den der på andre siden først, ja. Skal vi gjøre det først? Et fett, det smaker behag egentlig, ja. Men hvis jeg flytter den over, så får vi A er lik CX i andre. Og nå da? Ja, så da ganger vi X i andre på den siden, og da ganger vi X i andre på den siden. Og nå da? Deler på A. Kvadratrot. Er dere som lurer på noe på denne oppgaven her? Det er lov å spørre. Men hvis du fører sånn som dette her, så er det på en måte et, det jeg ønsker å håpe på for å få full pott. Men, hæ? Ja, det finnes nok lettere å vise at det er oppgaven enn dette her. Men det som jeg tror det er viktig, og det som er prinsippløsninger, det er det her. Her synes jeg i hvert fall det er vanskelig med en oppgave her. For det er ikke så enkelt å vite hvor skal vi starte her. Denne viseoppgaven var enkel, for det at, eller enkel da, i anførselstegn, for her startet vi med definisjonen, og bare satt inn den k-en som er for akkurat vårt tilfelle, og så 2-3 linjer, så er vi i mål. Så den b-en er litt vanskeligere, for da må vi skjønne derivasjon. Å finne den x antall beredere som må produseres og selges per år for å minimere denne. Det er den som skal minimeres, ikke sånn som i rota jeg til litt i begynnelsen. Det er ikke kostnaden som skal deriveres. Det er enhetskostnaden som skulle minimeres. Så ikke gå på den samme feilen som det læreren dere gjør. Vit og finn ut hva som skal minimeres. Ja, det står ganske rett frem også. Så han burde det, få det med seg han som er frem på tavla her. Og da er det neste oppgave. Det er nå bare bruk ligning 2 og 4 til å regne ut den numeriske verdien av 9, og vi skal regne ut den numeriske verdien av den der. Og så står det i pittelite fotnote. Husk å bruke riktig benevning, ja. Det kan vi se litt på. Så la oss gjøre det da. Numerisk. Og nå kommer tallene. Legg merke til en ting. Det er ikke et eneste tall her. Men det er egen oppgave for tall. Og da vil jeg sette inn A, C og A. Det var oppgitt her. C, det var 250.000 nok, og A,
Det er 1 krone. Nok. Og så er det år i andre. Hva kan vi gjøre her? Hva kansellerer? Ja, vi kan tenke oss sånn at noen her går mot den noen der. Ja, hva kan man si om den der år i andre greia? Hva kan vi gjøre med den? Kansellere den her, eller? Nei. Den overlever ikke. Nei, den kansellerer ikke, mener jeg. Men la oss først regne ut tallet, da, så tar vi benevningen til slutt. 250.000 delt på 1 er jo 250.000, og så har vi kvadratrot av det. Det er 500. Og hva skal stå benevningen her, da? Sånn som det her. 500 år. Det tar 500 år å produsere en varmtvannsbereder. Ja, men der står det jo andre, og der er kvadratrota, og det er jo et tatt kvadratrota, har ikke det? Skal vi se. Skal det stå i kjelleren? Ja, hvorfor skal det stå i kjelleren? Ja, det er faktisk rett. La meg si den si. Skrive den si. Det som står her er kvadratrota av 1 delt på år i andre. Enig? Og det er det samme som kvadratrot, det er bare en overhitt måte å skrive hva for noe på. Ja, det er det samme som opphøyd i en halv. Man tar kvadratrot av en sånn ting. Det er det samme som å ta kvadratrot av det oppe, og kvadratrot av det nede, hver for seg. Kjøper dere den? Så det er det samme som en halv. En oppe i en halv, og år i andre oppe i en halv. Og en i en halv, det er jo... Hva er en i en halv? En oppe i en halv. Da bruk kalkis hvis dere er i tvil. En oppe i en halv. En, ja. Ta en oppe i 0,73. Hva får dere da? Ta fram kalkisen. En oppe i 0,73. Ja. En oppe i 5000 milliarder. En. Hva er år oppe i andre og en halv da? Det er år. Opphøyd i 2 ganger en halv. Hva er 2 ganger en halv? Det er 1. 1 opphøyd i år i første. Så det blir helt rett som du sier. År skal stå i kjelleren. Men det stemmer jo fordi at antall er ubenevnt, bare 1. Og x er hva for noe? Hva er x for noe? Antall bedre per år, ja. Så hvis de produserer 500 stykker i året, per år, da betyr det tinget i kjelleren. Så hvis de produserer 500 varmtvannsbedere i året, per år, da vil de minimere enhetskostnaden. Nei. Om du skriver 500 per år, så har jeg gitt rett på det. Det er også ok. I vedlegg A er enhetskostnaden plottet for intervallet 150 til 1000, at x-en ligger i det området.
med de verdiene som oppgitt. Marker minimum av tech på figuren, og så spør vi om det stemmer med de numeriske. Skal vi se? Der har vi tecken vår. Og vi skal markere minimum av tech. Hva er det punktet på grafen som gir minst tech? Ja, hvis vi bare bruker styrmetoden først, for nå vet vi jo nesten svaret da. Men dette er selvfølgelig ikke minimumspunktet. Heller ikke dette. For her er brattheten positiv eller negativ? Negativ. Her går vi nedover. Og her da er brattheten positiv eller negativ? Ja, men akkurat her da, der er null, ja. Og hvis vi gjør sånn da, der, hvor er vi an da, sånn cirka? Ja. Så jeg vil ha skrevet her da, skal vi se hvordan jeg gjorde det i fasiten, hvordan jeg vil ha gjort det, på løsninga. Så jeg vil ha gjort det sånn da, skrevet det sånn, og så vil jeg ha markert 500 der. Så det jeg ville gjort hadde vært dere, når jeg skal markere det, jeg ville skrevet her nede, så har vi skrevet x-500 akkurat under der. Da er vi ferdig. Og vi skulle også helt avslutningsvis svare og sammenligne. Stemme den grafiske løsningen, stirre metoden om du vil, med det her. Og da er det bare en setning på jakt etter. Ja. Analytisk og grafisk løsning sammen fallende. Det er alltid på jakt etter. For det som er hovedpoenget her, hvis det ikke hadde stemt, da ville jeg at vi skal reagere. Spørsmål? Og på neste oppgave, oppgave E. Grensekostnaden er definert ved en derivert av kostnaden. Vis at denne grensekostnaden er gitt ved ligning 10. E. Grensekostnad. Basert på erfaring. Startpunktet er det a la det her, som er prinsippet og hvor vi startet den for å løse den Edvard-oppgaven, eller er dette her startpunktet og prinsippløsningen for å finne løse oppgave E? Den eller den? Hvordan løser vi å angripe denne i prinsipp? Oppgaven er, vis at den deriverte av K er gitt ved ligning 10. Det er helt rett. Men la meg spørre, jeg skal si det høyt ganske snart så alle hører det, for det var 100% rett, men før jeg spørre spørsmål. Dreier det seg her, er dette her en talloppgave? Ja eller nei? Ja eller nei? Nei, det er ikke en talloppgave. Hvorfor er det ikke en talloppgave? Skal vise at, men det går an å være vise at talloppgave er, det er ikke noe problem. Men her er det bare bokstaver. Når det er bare bokstaver du skal vise, da egentlig dreier hele disse oppgaver seg om bokstaver. Og det ser vi jo her. Vi skulle vise greia her. Der er jo bare bokstaver. Det er ikke noe tall her. Jeg har ikke satt inn for A og B og C her i. Jeg har bare derivert, og dette er prinsippløsninga.
Så det her en bokstavoppgave, og da også detaljene bokstavoppgave. Ok, men hvor skal vi starte? Er dette her noe med bratthet å gjøre, eller skal vi starte her, eller for liksom ta frem det argumentet her, eller skal vi bare starte med definisjon? Hva startpunktet for Edvard-oppgaven? Vi starter med definisjonen, og det står jo her, grensekostnader definert ved det der? Det er k av x dx, og da skriver jeg på den formen der. Oi, sant. Nå skriver jeg på den formen. Og hva er det vi skal derivere her? Kostnadsfunksjonen k av x, ja, det stemmer. Og hva skal den deriveres med hensyn på? X, ja. Her har vi ikke så mange valg, for det er bare en x. Nå tar vi ddx, det er derivert med hensyn på x, og så setter vi inn bare for k, og k var oppgitt som ax i andre, pluss bx, pluss c. Skal vi derivere den, og da får vi... Hvor står regelen her i formelsamlingen på side? Side 44, ja. Det her, ser du hva den gjengangerformelen der? Hvordan blir denne her? X-deriverer denne. Da får vi 2 a ganger x opphøyd i 2 minus 1 pluss og 2 minus 1 er, og 0 trenger vi ikke ha med. To linjer. To linjer. Dette var en test på bruk av denne derivasjonsformen. To linjer. Ferdig med. Var det en grei visat oppgave? Ingen tall her, kun bokstaver. Etterpå kanskje vi skal begynne å sette inn tall, men her viser at bokstaver, da er detaljene bare bokstaver. Skal vi ta oss en pause?